men jeg tror ikke... Ta borta! Kom igjen! Ok, da er det ennå noe jeg... Ser du med homo, så er jeg mann, vet du. Jeg har krefter. Herregud, du er svak, eller? Å, nei da, gud. Svak, men... Hva er det slags humor, er det her? Hva er det dere ikke ler av? Lappen kan dere bruke som dørmatte, det er jeg har med å gjøre på. Ok, jenter, da drar vi på London. Yes, yes!